Jeg og Lotta, vi startet Kreftkompasset fordi at vi så at når pasientene var ferdigbehandlet, så møtte de en enorm tomrom. Fordi at når man er under behandling, så får man masse profesjonell hjelp, og man er på en måte i en boble. Men når den bobla da er ferdig, og man kommer ut og skal begynne å komme tilbake til liv igjen, så møter de en oppoverbakke. Da sitter vi her med Ellen Syverstad. Vi er veldig glad for at du har tatt turen til oss i dag. Vi begynner jo alltid litt sammen med våre podcaster, at du forteller litt om hvem du er, og egentlig veien fra det til du ble syk. Det kan jeg. Først tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov å komme til dere. Jeg gleder meg veldig til det. Jeg er en aktiv dame på 46 år. Og for en litt år siden så fikk jeg diagnosen kreft i tunge med spredning til lymfe. Hvor livet snudde litt opp ned. Podcasten til Kreftkompasset, den handler om ulike temaer hver eneste gang. Men det som er hovedsaken er at vi snakker med pasienter som har hatt kreft. Vi hadde ingen formening hvor skummel denne type kreften var, som jeg hadde fått diagnosen heller, så jeg hadde ikke ingen kjennskap til det, ingen kunnskap. I en podcast så får man, altså man får så utrolig gode samtaler. Man stripper på en måte alt og blir kjent med personen på et helt annet plan enn man kan på andre typer konsepter. Det var dritt å være syk, og det var dritt å få kreft. Det vi vil vise er at podcast og de historiene og det å ha kreft, det handler ikke om bare triste ting. Vi vil vise at kreft har veldig mange fine sider også. Det er mye håp, det er mye positivitet. Og det tror vi er viktig at man får fram. I tillegg til podcasten så har Kreftkompasset et mentorskapsprogram for personer som har gjennomgått behandling for kreft. Utgangspunktet for mentorskapsprogrammet er at mange pasienter som går inn i en kreftbehandling tenker at nå skal jeg sette livet mitt på pause. Og når man er ferdig så ønsker man å trykke på start igjen og gå tilbake der hvor man var før behandlingen startet. Og for mange så er ikke det mulig. Ja, Kine, hvordan har det gått siden sist? Vi pratet jo om å få mer energigivende aktiviteter inn i hverdagen din. Da har jeg gjort som vi snakket om. Jeg tok kontakt med legen min, og det har blitt til at jeg nå da er sykemeldt en periode. Så nå bruker jeg mye av dagen min til å egentlig bare sitte og nyte en kopp kaffe, gå en tur med Mika, hunden min. Jeg rett og slett bare har litt egen tid. Så det vi snakket om sist, det har absolutt hjulpet meg masse. Så bra da at du har gjort det. Mentorskapsprogrammet skal hjelpe deltakerne med de utfordringene de opplever etter at kreftbehandlingen er avsluttet. Det er vanskelig å komme tilbake i jobb, man kan miste sitt sosiale liv, eller man vet ikke helt hvor veien i livet skal gå. Og derfor så har vi startet et program der disse deltakerne får en mentor fra en privat bedrift, og de jobber sammen i ett år med de nye utfordringene som deltakerne opplever. Vi i Aker BP er med på dette mentorprogrammet fordi vi ser på det som lederutvikling. Ja, det er et tema det er lett å bli engasjert i, det er et viktig tema for oss som bedrift, men jeg tror vi opplever at dette er en veldig fin måte å utvikle lederne våre på, evne til å kommunisere, evne til å bygge relasjoner og evne til å være til hjelp for mennesker som befinner seg i vanskelige livssituasjoner. Og hva kan jeg hjelpe dem med nå fremover, tenker du? Det er noe som jeg tenker på som jeg synes er litt vanskelig og som kanskje jeg kunne trengt litt hjelp med å håndtere, og det er i forhold til at jeg nå er sykemeldt. Jeg ser jo tilsynelatende frisk ut på utsiden for de fleste, og at vi kunne ha snakket litt sammen eller finne en strategi på hva jeg kan egentlig si til venner, kollegaer, familie som nå lurer på hvorfor jeg er sykemeldt. Det kan vi jobbe med. Vi kan jobbe med en sånn kommunikasjons, kall det strategi da.
så du vet akkurat hva du skal si når de spørsmålene kommer. Da blir det enklere for deg. De som har vært gjennom det har opplevd det som veldig positivt. De har lært noe om, selvfølgelig om kreft og det å komme tilbake fra kreft, men fra vårt perspektiv lært noe om seg selv og sin evne til å være fasilitator, hjelper, bidragsyter i en sånn type prosess. Og tilbakemeldingene er at det er stor overføringsverdi til den jobben de sitter i til daglig. I fremtiden så vil vi i Kreftkompasset øke bevisstheten og kunnskapen om alle de problemer som mange som har gjennomgått kreft opplever. Per dags dato så har vi jo den podcasten, vi har en blogg og vi har mentorskapet. Men vi har også lyst til å tilby andre tjenester, som for eksempel rådgivning til bedrifter og til personer. Og så har vi veldig mange andre ting som vi ønsker vi kan tilby etter hvert.